Kinneret, Genesaretsjøen, Galileasjøen. Vi er på den staden Jesus helt bergpreika si. Med dette vidunderlige ferskvannsjøen på 21 kilometer lang og 11 kilometer brei. 211 meter under havoverflata. Der Jesus gikk på vattnet, der Jesus stilla stormen, der Jesus sørga for overnaturlige fiskefangster midt i Galilea. Vi er i sentrum av begivenhetene. Genesaretsjøen, en vidunderlig stad å være. Her skal vi ha det moro og oppleve mange av de stadene der Jesus gjorde tegn, under og mirakler, og der han forkynte ifra himmelen. Mer kjem seinere. Det er solnedgang, shabbat, snart den første dagen i veka. Vi ser på en rolig Genesaretsjø, men her kan være kraftig vind og bølge. Det har vi fått oppleve. Nå er det litt mørkt og det er litt skudje, så vi ser ikke så tydelig den andre siden til venstre i biletet. Men rett fram ser vi framleis. Vi ser og toppen snart rett fram i biletet. Det er ikke sikkert du ser det på video, men den byen som ligger på et høyt fjell som ikke kan skjulast. Vidunderlige scene her fra Genesaretsjøen 3. august 2019.